Jeg vil ønske deg hjertelig velkommen tilbake til Sminknall. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi inne på Hypixel noen gang, og det er litt stund siden nå. Og vi spiller Creeper Attack, noe som er egentlig ganske gammelt, men noe som jeg vil ha gledet meg å spille. Og hva er det her? Jo, rett og slett, du har 1, 2, 3, 4 kanaler, eller VA, som da det kommer Creeper ut fra, og vi skal da beskytte han er. Ja, han skjøyde han da, vi skal beskytte han, og her kommer vi da få opp litt sånn. Og det kommer til å spåre masse andre zombier og sånne som kommer til å frøtre oss, så vi må passe på at de ikke klarer å ta, eller det er ikke, de klarer ikke å ta han i midten av skjøyderen, men det er creeperen som skal ta. Så, jeg skal starte med da å senke volumet, i alle fall litt rønn, ja, sånn jeg hopper veldig høyt. Men, er det ting oppe i været, kanskje? Nei. Åh, hva er i svarteste? De her tror jeg har spilt ganske lenge. Ok, yes, vi skal egentlig bare prøve å ikke dø. Vi får oss også penger av å ta zombier og andre ting som spåner. Helt og slett, så det er det vi skal gjøre. Vi får også noen coins her og tillegg også. Så vi får bare vente til det spåner. Vi får spåne en creeper, for nå kommer det wave 4 eller bakke her. Så skjer det da, så er det å hopp og slå, da får du en critical, og det funker perfekt, skal jeg si. Det har da ikke vært bra, hvis de har klart å komme seg bortover. Ok, så vi skal ha ganske mye med arrows også. We do, så absolutt. Og kanskje jeg skal ta av de partiklene der, for de her var... Ja, det var veldig masse partikler, ser jeg i hvert fall. Men det var kanskje det som en del av spillet. Og der tok vi en! Der tok vi en, og da fikk vi sikkert masse gull, og jeg har rundt 300. Jeg skal sjekke hvor masse armor kost, 750, og den koster 750. Heal up, explosion arrows, trader arrow, what, hva er det for noe? Fire arrows, 50 sekunder, ok. Det skal vi i alle fall ikke ha. Vi skal prøve å ta ut sommeren her nå, og prøve ikke... For jeg tror det er hvis... Ok, jeg vet ikke, jeg er ikke helt sikker på om vi regenerater, så. Hvis vi blir truffet. Men det er omgjør å ikke bli det heller, skjønner du? Og ja, vi får det egentlig ganske bra. Vi står sammen som et veldig sterkt bånd, ser jeg sammen, ser jeg også. Og nå ser jeg at Calvin Carmichael hadde fikk en liten power-up, og nå ser han også spåne oss og skelettens, og det da, det skal jeg prøve å unngå. Så hvem er det som trenger hjelp her? Åh, her var en liten igjen. Wow, han fikk noen, oi, han fikk hjelp på fort. Shit, ta han, hjelp meg, gutta. Teamwork. Og så må vi ta skeletten der, herlig. Vi får ut det kjempebra, vet du. Det er jo helt fantastisk. Golem etter meg, han etter meg. Nei. Hjelp meg gutta, hjelp meg gutta. Ah, steike, hjelp, han etter meg. Åh, vi tok en, heldigvis, det var bra. What, kom det inn han? Ok, der er golemen, og vi må få den her også. Han her er en skummel type. Han er en virkelig skummel type, han kan vi ikke, oi, shit, hvem har skjøt meg? Ok, vi trenger virkelig en armor upgrade veldig snart nå. Bare ta ut skeletten litt sånn her også. Se at det er en bak her også, så vi må ta. Og skader vi så mye av den der? Vent nå, skal vi se. Skaden her 1. Ok, jeg er litt usikker, jeg. Men jeg tror kanskje den også skader ganske bra. Og det er veldig mange som dør her nå av diverse zombier og mobs. Sånn, oi. Nei, hva vi gjør, driv på meg, hva vi gjør. Jeg synes at vi fikk det så veldig bra, men det ser ikke ut som vi gjorde det der. Det er kaos, det er full kaos her. Det er mobs overalt her, og det er... Ah, seriøst. Ok, vi må begynne å fokusere litt på den creeperen her. Prøve å drepe den så fort som overhovedet mulig. Det kommer også noen zombier her etter også. Synes vi skal få ut. Oi, jeg trodde det tok den da. Kom igjen, der er. Sweet. Bare med power 1, vet du, jeg har ikke så veldig lyst på power 1-bu egentlig. Vi trenger en armor upgrade. Da fikk vi det, i alle fall. Og det er supert. Det er veldig fint at vi har. For det trenger vi. Jeg vet ikke hva det er på sverd eller så. Det som er litt... Oi, sånn. Ok, så tenker jeg egentlig at vi trenger... Hvis det kunne vært veldig mange folk her nå, så kunne vi ha teamet sammen. Kunne vi ha samarbeidet ganske godt lag og fordelt arbeidsoppgavene på hverandre. Rett til hverandre, så da har vi klart i alle fall å komme og sitte inn lengre. Og vi må få ut creepera og hele pakka der før de virkelig kommer seg til midten. Eller helt pakka til, kanskje, ja, til midten her da. Men ikke der, ikke til midten, men halvveis. På
han. Og her er en sånn powered creeper som vi skal prøve å ta ut her nå. Sånn, der. Så har masse criticals. Og det spawner to iron golems, to stykker. Det er skummelt. Å herregud, det er skummelt. Ok, får vi bare se om han ikke klarer å ta oss. Så skal vi hjelpe han kobesåret, så han er nett der. Ok, fokusere på creeperen, herregud. Fokusere på creeperen. De er superviktige. De som ikke kan vi... Nei, så han etter meg fortsatt, jo. Han etter meg fortsatt, gutta. Ok, han tok igjen. Ok, herlig. Og her kommer creeperen, vet du. Her kommer han fort og i en fei. Folk bare bryr seg mer om mobsene enn ikke det her. Å, det er full kaos. Herregud, vi kan ikke gjøre noe annet enn så her. Å, se han her da. Å, shit. Det her går ikke bra. Han kommer fortere og fortere utover. Det ser jeg. Åh. Oi. Ok. Den går fint. For å klare å ta ut creeperen her. Shit, hvem skyter meg? Det er skelettens. Det er skelettoren som er. Og der er den til. Og der kom han ut. Flott. Og så må vi prøve å ta ut pigmentsene her nå. Å nei! Nei! Vi klarte ikke mer. Helt slett. Men i alle fall da, vi kom på første plass. På et eller annet, jeg har ikke peiling hvorfor vi kom på første plass heller. Vi var to gold unna på å få opplevd buen vår. Vi kom på første plass på scoreboarden. Av en eller annen grunn. Men det synes jeg i alle fall er veldig kult. Det synes jeg faktisk er ganske kjekt. Kult. Samme tusen hjertelag for å stå på videoen her. Du fikk igjen en tommel opp, det har vært superkult om du kunne gjort. Du får kommentere om du likte det her eller ikke. Abonner, og så snakkes vi i morgen med en spritende video. Mitt navn er Norvin. Ha det bra!